Det for mange som leverer under det de skal, altså er ikke gode nok. Jeg har vært hos rektor, jeg har fått korreks. Jeg har vært i militæret, fått bøttevis med refs. Men det blir bare barnemat til det jeg fikk i dag. Sitte her og skjelve, føle ubehag. Jeg har fått kjeft av Reka, jeg skal si det smalt. Jeg har fått kjeft av Reka, det var helt brutalt. Jeg har fått kjeft av Reka, mange desibel. Kom igjen, kjeft av Reka, jeg får ikke sove i kveld. Skulle bare sentre til keeperen, så ble jeg stressa, sparka tvers over. Det for mange som leverer under det de skal. De snappa ballen, kom i overtall. Etter 2 sekunder lå ballen i mål. Jeg har fått kjeft av Reka, jeg skal si det smalt. Jeg har fått kjeft av Reka, det var helt brutalt. Jeg har fått kjeft av Reka, mange desibel. Kjeft av Reka, jeg får ikke sove i kveld. Foran meg her så har jeg Trond Fredriksen. Du har opplevd å få refs av Reka. Hva var det egentlig som skjedde? Ja, jeg kom inn på banen i 77. minutt, og så skulle jeg stoppe en ball, men så snudde jeg ræva til, og ballen for rett i mål. Ja, du fikk så ørene flagra. Hvordan føltes det? Fortell da, Trond. Ja, det var veldig ubehagelig. Veldig ubehagelig. Jeg vil ikke anbefale noen å få kjeft av Reka. Jeg har fått kjeft av Reka, jeg skal si det smalt. Nå må du ta og skjerpe deg! Jeg har fått kjeft av Reka, Kom her du hit, nå er det nok! det var helt brutalt. Kom her og ta deg, Jeg har mann! fått kjeft av Reka, mange desibel. Jeg har fått kjeft av Reka, jeg får ikke sove i kveld. Skal du spille tippeligaen så må du prestere bedre, så enkelt er det.